Og I munnen unge åren som barn blev seksuell misbruktor. Vi gikk nekk var. Jeg rønte at krekva hetta som barn, bare tog at jeg helt var flåsløtt, og tog at jeg var bensje for å missa mine familie hvis jeg enda kom ut ut og det ikke tror meg. Jeg var nekk traumatiseret av sånne her opplevelser som jeg opplevde som barn. Da jeg kom til kris fikk jeg gode rådkjøving, og jeg fikk nekva gode omsorgen, som jeg særlig har vært glad for. Kris har hjulpet meg å leve livet vi avgangene, og ikke ui avgangene. Du iver 18, du velkommen å kontakta Kris. Kris hjelpen til de som misbrukt seksuelt. Kris for det. Tja Kris, fast du nærleika, kærleika og tryggleika.